Verdens mest kjente hund. La oss si. Er endelig tilbake på kino. Ta kyllingen. Du trenger ikke være redd. Ser du? Kjempegutt! I morgen skal hunden være vekk. Hvis ikke, må dere ut. No. Dere kan ikke gi bort Lassie. Jeg er lei for det. Det er bare litt allergi. Lassie! Lassie er borte! Hun er der ute alene! Vi finner Lassie. Jeg lover. Kom til pappa. Vær så god. Hei! Lassie! Lassie kommer hjem på kino fra 29. januar.